kunne du tenkt deg å bo midt i havgapet? På Kvitsøy har vi jobbmuligheter til deg. Vi legger til rette for nyskaping og kreativitet, og ser alltid etter løsninger og muligheter for innbyggerne våre. På Kvitsøy er det korte vei til alt som er viktig. Høres ikke det deilig ut? Ta kontakt for mer informasjon.